vakre, ville Lofoten. I Norge kjempers fødeland. Vi legger ut med rutebåten fra Reine. Vi bukter oss fram mellom høgreiste tindrar. Den ene kjempa steilere og stautere og staseligere enn den andre. Vi står i audmjuk undring over all denne venleik og vildskap. Medan båten fører oss fram mot den innste fjordarmen, like inn mot de små, fråflytte heimene helt inne i fjordbotnen. Vi er i Kirkefjorden, lengst sør på Moskenesøya i Lofoten. Vi er der for å møte mannen som bor der inne, den eneste som har hatt av det en gang så mange. God dag, god dag. God dag, god dag, ja. Det er han, Oddvar. Ja, det er Oddvar. Velkommen hit. Takk skal du ha. En buern i Kirkefjorden. Ja da. Som bor i det mest fantastiske landskapet en og på en tid har sett. Ja, ja, det er jo sånn. Så mange andre som synes det. Kan du begripe at ingen andre vil bo her? Nei, jeg kan ikke. Her er dagens post. Mange takk skal du ha. Det gjelder å følge med i tida. Ja, det gjelder. Ja. Er det her oppe vi skal? Ja. Oddvar Berntsen heter han, enebueren i Kirkefjorden. Da han vokste opp, hadde han over 300 sambygdinger rundt seg. Nå lyser det fra ett eneste hus, og kontakten han har med omværet skjer mest gjennom avisen som kommer utebåten. Denne kvelden har den pensjonerte fiskeren fått vite at jenten er i ferd med å erobre fiskeflotten. Men selv ble han aldri erobret. Og ikke har han erobret noen heller. Og jo etter krigen, da for jo finnfolkene ut, for det var ikke kvinnelige arbeidsplasser. Så de som var igjen, det var jo en stor konkurranse om de. Og jeg var vel kanskje litt unnselig og ikke lå å hive meg sånn fram på. Det var jo nærmest de som var nærmest smørøyet som vant fram. Ja. Noe må man jo skylde på når man ikke har fått til noe. Du, er resultatet blitt mange såre og ensomme stunder, ja? Ja, jeg vet jo ikke. Det er i den tiden i arbeidslivet, så var det ikke sånn ensomme stunder. Enn nå, da? Ja, ja, det kan jeg. Ja, ja. Jeg har jo i grunn innstilt meg på et rolig liv og en rolig alderdom, så... Her går du alene. Mm. Lange, mørke vinterkvelder. Hva finner du på? Nei, det er ikke så mye å finne på. Jeg ordner det med det. Jeg trenger i huset både med klevask og med matlaging. Og det er ikke, stort sett ikke så mye. Så. Om kvelderne da? Ja, da har jeg noe TV-en og det jeg ser på. Inntil at jeg synes jeg har sett nok, så går det noe. Du sitter her, ikke bare med aviser, men... En velkjent bok. Ja. Hva betyr denne boka for deg? Ja, ja, det er jo... Jeg tror jo på det som står i Bibelen. Det gjør jeg jo. Jeg er jo oppvoksen, født oppvoksen i et kristelig hjem, så det... Snøen kom med natta, og vi vakner til en morgen med elinger mellom fjellene og et fiskevær kledd i kvitt. Stilla ligger over ei fråflytte huset. Hese skrik fra noen svoltne måser, og suset fra sørvesten mellom tindene er det eneste lydende av liv. Helt til Oddvar Berntsen kommer seg på beina. For enebuer Berntsen byr snøen på arbeid. Vegen gjennom været må holdes åpen, slik at mannen kan ta seg fram både til kaja og få sin daglige vandring etter vegene. Og nå har han bare seg selv å lite på.
Været har klårna når Oddvar legger ut på sin ettermiddagstur forbi de livløse sjøbuene og de fisketomme gjellene. Den gang i tida var det jo liv og røre her, og det var jo synd at forholdene skulle bli ligge sånn til rette at folket for herifra. Her var skole og her var butikk. Folk som var her, det var jo fiskebønder, de for jo der og fiska, og om sommeren så drev de jo med slottet, og det var naturlig for høstinga. Hvorfor gikk det som det gjorde? Nei, det kan man spørre, men du vet, når det ikke er vei og de unge fer, så blir det jo til slutt, og det var jo det at det var jo, de familier for jo også. Og det er så rart med det, når det først begynner rakten på en plass at de fer, så har det lett for å bli det. Men er du sikker på at folk hadde blitt buende om de hadde fått vei? Ja, det tror jeg. Det tror jeg absolutt, for hvorfor? Det kunne være akkurat slik at du har bodd her i fjorden, så du bor på Reine. Er du bitter på kommunen? Ja, det er bitter og bitter. Det kan man jo være i stund hvis det er jo ikke kommet forbi det. Men vi har vært gode skattebetalere, det kan jeg si, herifra. Det har kommunen fått mange millioner av befolkningen, og lite har vi fått igjen. På vår tur gjennom været møter vi faktisk også et annet menneske. Hun er der for det snare, for å se til huset. Hun kommer fra Ukraina, heter Natalia Hansen, og er gift med en av de siste som flytter fra Kirkefjorden. Ja, hun er til og med grunnen til at mannen forlet fiskeværet. Men det skjedde først etter at Natalia hadde bodd her i ett år. Og hvordan var det året? Et lykkelig år. Hos oss man har et ordspråk som sier at med den som du elsker, da kan du bo i et telt og være lykkelig. Så det var mannen og ikke plassen som gjorde deg lykkelig? Ja, jeg kan si egentlig begge deler, men mannen min først og fremst. For å få lov til å være i landet måtte Natalia ha et arbeid. Og det greide hun ikke å finne i Kirkefjorden. Derfor måtte hun og mannen flytte, selv om det var her det ønsket å være. Hva er så bra med Kirkefjorden? Ja, stillhet og fin natur. At vi kan gå turene sammen. Ja, og nyte livet. Kirkefjord er det vakreste stedet på hele jorda. Som gammel fisker har Oddvar ennå sin egen sjark, som han gjør seg en og annen turen med. Selv om det har vært lite fisk de siste årene, og selv om han er alene ombord. Med livline og redningsvest kjenner han seg trygg. Han engster seg ikke for å være alene, korke på sjø eller land. Nei, ikke noe sånn for at det blir syk og sånt. For det er uansett hvor man er her. Er det noe som skal hende, så hender det. Det har jeg tro for. Og det var noe en frue her borte. Hun brukte å si at den herre vil bevare, han er uten all fare, så vi får tro det. Det går i alle fall mot lysere tider. Sola har kommet ned til det første huset. Ja, nå ser vi jo litt grann, jo. Ja. Og snart kommer turisterne tilbake, og det blir liv i Kirkefjorden. Ja. Ser du frem til det? Ja, det er jo klart. Vi liker jo lys i alle mennesker. Sola og lyset er tilbake. Og noen av de som er borte fra bygda i mørketida har også ventet enda.
Ragnhild Berntsen er den første som kommer, og hun har omsorg for alle som vil leve i Kirkefjorden. Ja, har du måsa i forpleining? Ja, jeg har det. Jeg har mine to måser. To faste? Ja, to faste. Jeg er Joffe og Camilla. De kommer hit etter år. De hører til med, altså, her. Har dere reier her også da? Ja, da, de bruker å komme med ungene sine. Da må jeg gi dem mat der. Da. De spiser havregryn. Har du andre dyr? Ja da, i går kveld så jeg hadde tre harer her utføre som for sprengende. De liker blomstra. Jeg har jo blomstra her, og det må jeg jo ta inn om kveldene før de skal spise de opp. Så er de jo begynt på dørmatta. Ja, det er spor i den, ja. Tror de at det er gras der? Ja, jeg vet ikke hva de tror, men det er jo de ikke her. Her er de begynt i. I natt. Bernie Rusvik er en annen dame som har funnet vegen tilbake til barndomsbygda. Hun er søstra til Oddvar og bor i Gravdal. Dessuten er hun venninne med Ragnhild. Og under sommeroppholdet i barndomsriket så blir det en del venninnebesøk. Ja, du kommer ut av du nå. Ja, jeg kommer ut av. Ja, hvordan er det å komme tilbake? Ja, det er så skjønt, altså. For her er altså verdens vakreste plass. Og likevel så greide du å reise herifra. Jeg vet ikke hva det var for det. Det kan jeg godt fortelle deg, for det er først så begynte folk å flytte fra fjorden, kan du si. Og så tenkte vi det hvis vi skulle bygge et nytt hus, og kanskje få huset ferdig, så var det fritt for folk. Og derfor så beidde det at vi flyttet litt lenger østover. Har du angret deg? Nei, det har jeg ikke gjort, for det trives jo der også. Men jeg har sånn... Det er så artig å komme til fjorden at du kan ikke tenke, altså. Da det første jeg kommer inn hit, ikke sant å komme til fjorden, er artig. Ja, altså, det er jo heimplass. Ja, altså, jo og du, Ragnhild, du vil ikke flytte herifra. Nei. Ja, jeg har sett at jeg har fått vore her mest. Det er greit å være her. Men de to siste vintrene så har du måttet bøyd av for presset. Ja, jeg måtte. Fortell. Hva? Nei, da, du skjønner at jeg fikk jo ikke være her før. De vil ikke at du skal være alene her. Barna dine? Ja. Hva er det som er så utrolig bra med å være her midt på svarte vinteren da? Ja, men jeg tror nok jeg liker å være på regnet. Det er dit du må? Ja, er det på regnet, jeg er på regnet. Jeg har denne leiligheten. Hva gjør du der da om vinteren? Hva? Nei, hva man gjør? I leilighet man setter der. Venter på at vi ikke feiler for lærke sin. Venter på at det skal bli sommer, at man skal få ferie hit. Vantrivst du der? Hva? Vantrivst du? Ja, gjør det. Og det er ikke rart. Det for min del er jo ganske ofte her. Jeg reiser det for lyst. Jeg synes det i fjorden er så skjønt. At det må bare få inspirasjon i kroppen. Man får luft. Jeg synes det er så fint. Ja, typ det. Du vet jo hva? Jeg synes du skal flytte tilbake. Ja, vet du, det skal jeg si det. Jeg synes jeg også at hun kunne ha flyttet hvor i Laman Oddvar, og så har jeg også vært her. Er det sant? Er det en avtale? Nei, jeg kan ikke si det. Ja, det er ikke så umulig. Jeg har jo hus der, jeg kan bo i en stor vei. De fleste gav opp, men Oddvar kvesser ljåen og akter å stå på. Bøen som faren og farfaren brøt skal stelles og holdes til hevd. Tanken på fraflytting er fjern og uaktuell. Han er ikke den eneste i fjorden som helst han. På et nes lenger ute, på Rostad, bor et par grannar, og de tek vi turen for å helse på.